Alright, så hei sammen folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norwin, og i dag folkens så er vi tilbake med en ny halvsesong av Zoen. Vi er tilbake med Vanilla Zoen 2.5, ikke 2, men 2.5. Fordi denne sesongen her, den halvsesongen her, skal bli flytt ut til en egen plass. Så nå er jeg inne på Zoen. Jeg har nå gått en god del... Jeg har ridd en god del på hesten min. Jeg tok med fjumpen, og så tok jeg med litt kylling. Det var alt jeg tok med fra når jeg for. Nå går solen ned også, så vi må begynne å finne igjen diverse ting her nå. Men uansett, jeg har funnet plassen på hvor vi skal bo. Og det, mine damer og herrer, det er plassen her, som jeg skal vise dere veldig snart her nå. Skal vi se her nå, for det er i hvert fall det her jeg skal bo, som dere ikke ser. Vi skal ta oss og komme oss, så vi får litt sånn... Hva er det? Sånn fugleperspektiv. For dem som har fulgt med norsken, synes jeg. Til og med har gjort det. Oi, det er hjemme. Ok, skal vi se her nå. Vi må komme oss litt høyt opp. For sånn dere ikke kan se her nå, hvis dere... Vent, det er 3 sekunder. Her nå, 1, 2, 3. Så ser dere her at det er vegger overalt der på en måte. Det er på en måte at her er på en måte en sånn dal, kan du vel si. Så jeg tror jeg skal fjerne all, eller jeg skal i alle fall fjerne all trærne som er her. Jeg skal blokke opp en del caves sånn som er her også. Wow, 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 dårlig timing, shit, au, ok, dårlig timing. Ok, vi må komme oss ut, hvor skal vi hen, her skal vi, vet du, for jeg har vært her før, vet du. Ok, det var veldig dårlig timing. Veldig, veldig dårlig timing. Vi må seriøst komme oss vekk. Vi kan ikke være her når det er mobs og sånne der monstre. Det går ikke. Men i alle fall, jeg skal ta vekk alle trærne og sånn her. Så skal vi lage oss litt farm. Vi skal lage oss masse. Gjerne ta oss og kommentere på hva vi skal lage. Så, ja. Så kan vi egentlig bare starte med en eneste gang her. Så tenker jeg at denne sesongen her blir i alle fall veldig god. Ok. Vi har en creeper der, det skulle jeg ikke ønske at vi har hatt, for der har jeg veldig lyst til å ha min kjære hest. Jeg kan ha hesten her nå, for at jeg må begynne å ta ned noen trær, først og fremst. Det er jo det som du må gjøre på starten i alle fall. Jeg skal bare ta ned et kjapt tre her nå, og så skal jeg lage meg et sverd, og så skal jeg gå opp. Eller vet du, jeg kan ta og distrahere creeperen back. Det kan jeg gjøre. Jeg skal bare få med et tre her veldig kjapt nå, før det kommer noen monster og tar meg og dreper meg. For det vil jeg ikke at de skal gjøre. Skal vi se her nå om det er... Så er det selvfølgelig en enderman her også. Men, skal vi se da. Hvis du bare er en creeper, kom hit nå. Kom hit. Sånn da. Ja. Bare kom. Åh, nesten. Det var nesten. Ok, kom her. Der er sånn. Åh. Så tror jeg ikke du skal få lov til å få komme tilbake. Ser ikke sånn ut. Herlig. Da kan vi begynne å sette opp en liten camp på toppen her. Ok, så starter vi med å lage oss i alle fall en bone pickaxe, og så trenger vi også en kiste. Det er veldig viktig at vi får med oss å ha en kiste her. Så vi må lage en ovn, så vi kan smelte ting og sånn. Vi kommer sikkert til å lage flere ovner, men jeg starter med en ovn veldig fort her. Det er også kanskje noe coal her, for vi må noe lys. Lys er ganske viktig for at du kan se i mørket, skulle jeg si. Men vi skal i hvert fall lage oss en ny pickaxe, en ny og bedre pickaxe, så trenger vi selvfølgelig en til. Du må ikke stikke av, du, kompis, du står her. Du er her. Ok. Lage furnace. Stikk. Oi, nei. Ikke gå til creeperen. Vær her. Ok. Stay here, fjumpen. Du må være her, fjumpen. Du kan ikke springe frem av noe. Du kan ikke forlate meg her alene, ok? Du må være her sammen med meg. Vær så snill. Du kan ikke være for meg. Ok, man bare fjerner litt av den graven her nå, så... Skal jeg egentlig bare ha med, for jeg trenger også en liten øks her nå, for å hugge ned en del trær. Så tenker jeg egentlig at vi bare er ready to go, veldig snart. Skjer også det kull her også. Kanskje ta det her i stedet for. Gjør vi. Så vi får noen lys i alle fall, for å håpe at det er en del kolla, siden at jeg dro jo med det når jeg var i level 29. Og
ja, level 29. Det vil si at vi egentlig kan bare enchante veldig snart her nå, så fort vi har fått denne levelen her nå. Som ikke skal ta for lang tid heller, så vi begynner å så vi må farme opp da skikkelig mye. Vi må ha sukens, vi må ha kua, vi må ha søvva, vi må ha basically alt sammen. Så det kan bli ganske kult altså, jeg gleder meg veldig masse. Det er jo for alt det her begynner å komme inn, skulle du si. Sånn, da blender det litt fint inn. Da har vi i alle fall en del kull, så vi skal bruke, ja, vi må ha en del kull, tenker jeg med. Nei, men det er noen fakler. Det blir mer riktig å si, vi må ha en del fakler. Skal vi se, vi holder med 24, det kan holde i massevis det. Det tror jeg holder i massevis. Bare fjerne her, egg. Oi, shit, var ikke meningen å kaste på hund. Nei, jeg var ikke meningen å kaste på deg da. Det var ikke, unnskyld. Nei, åh, du må passe deg, herregud. Så seriøst, Hupen, du må seriøst passe deg når jeg er på å gjøre det. Skal bare halvt hjerte, ja, men det er egentlig også. Ja. Ok, så jeg liker ikke at jeg havner her, så det her må jeg vekk. Ja. Skal ta og ta mobsa her. Det var det jeg skulle lage, vet du. Og nesten må glemme det, men det var det jeg skulle lage. Oi, må ikke du stikke av. Ikke stikke av, du. Ikke stikke av. Du må seriøst ikke stikke av. Du må ikke stikke av. Jeg har lyst. Nei, dø, slutt! Ikke stikke av! Slutt å stikke av! Dø! Din luring! Slutt å stikke av! Skal vi se her nå. Hva kan vi gjøre med deg nå? Vi kan ta og gjøre sånn her sånn. Vi kan ta og sperre deg inn. Det kan vi ta og gjøre. Sånn. Der. Sånn. Nå kommer det ingen plass. Nå kommer det ingen. Åh, creepers, det ikke. Ok, ikke dette ned til hesten. Åh, bra. Åh, herregud, har den dotnet til hesten, så har vi. Da har det vært ille ut, ass. Da har det vært virkelig ille ut. Hvis den dotnet til hesten. Men vi har en del søvve her også, det er jo supert. Skal vi se om vi får ta den der, uten at den skal ødelegge alt sammen. Ikke ødelegge noe. Kommer det jo creepers eller bakke her nå. Åh, herregud. Jeg vil ikke at det skal skje. For at det jeg skulle lage, vet du, folkens, det jeg skulle lage, var... Skal vi se, jeg har tid til å lage, vet du, vi må bare kvitte oss med den der. Move! Nei, pass deg! Get away! Der ja, takk. Du, og så kom det en creeper til her, ja. Ok, beklager creeper, men jeg må bare passe deg så du ikke tar assen min eller ødelegger noe av hele landskapet mitt. Det er veldig viktig at jeg får med det langskapet her. Da kommer det flere zombier, herregud, det er mobs overalt her jo. Vi må seriøst begynne å lage et eller annet. Som hjelper oss med å fjerne mer her folkene. Eller zombiene, eller hva enn du skal kalle det. Ok, men også, nå har jeg en del fences. Det er supert, for da kan jeg i alle fall blokke meg av, for der jeg er. Og der jeg bor. Skal bare lage en gate her nå. Så skal vi se her nå, hvor skal vi ha... Vi må bosette oss her, tror jeg. Akkurat nå, i hvert fall. Så vi bare unngår at creepers og så diverse sånn kommer og tar oss. Eller kommer og tar meg. For det ikke er så bra. De kan ikke komme og ta oss, vet du. Det går ikke. Der. Begynner vi, så bare lyser vi oss litt opp. Sånn at det ikke spawner alle for mobs her, for det er super viktig at det ikke gjør. Det kan ikke spawne mobs hvor vi er. Det går ikke, ass. For her vi er, kan ikke spawne mobs. Men søvva derimot, det går fint. Det vil si at du, søv, du kan komme her, og så kan jeg bare pushe ned i det lille hullet her nå. For i det lille hullet her, så må du være, dessverre. Her må du være. Du, må ikke stikke av. Går det av? Datt du ned? Ok, nei, men da var det ikke noe vits det her da. Da var det her ingen vits. nei, møte, vi har fått en ganske god start. Vi har det, seeds, vi har sticks, vi har ditt, vi har gravel, vi har cobblestone, vi har gunpowder, vi har apple, rotten flesh. Det her trenger vi egentlig ikke. Så der kan jeg bare kaste ut til søvvann, kanskje den kan spise til besyker og sånn. Jeg vet ikke, vi har fått oss osapling, vi har fått oss coal. En uten pickaxe som heller egentlig ikke trenger, men jeg kan bare ha en inventory min, takk for nå. Ja, men vi har i alle fall fått en veldig god start på start.
på sesongen her da. Vi har det, så jeg må gjerne ta så legge en tilbakemelding på hva dere synes. Jeg supergira på å filme inn mer her. Skal jeg fjerne blokken her også, for den irriterer på at den var bare midt opp lufta. Den var det. Nei, men vi har fått en god start. Vi har det. Første episode, jeg synes den var ganske bra. Jeg gleder meg virkelig til å komme meg videre her på serien. Jeg har masse, masse planer, og jeg tror at dere kommer til å like at vi har to... eller jeg har to videre av Zoon i uka på kanalen. Det tror jeg dere kommer til å sette stor pris på og like. Så derfor må jeg si tusen hjertelig takk for å stå på første episode. Ta gjerne og skrik hjem en tommel opp. Ta gjerne og kommenter. Ta gjerne og abonner. Og snakkes vi på lørdagen med en ny episode av Zoon. Og ikke minst, kjenne en ny video i morgen. Snakkes vi når den tiden kommer. Ok? Ha bra.